Reisebrevet er sponsert av Mojo, bemanning og rekruttering. Vi hadde jo kanskje den verst tenkelige starten på et VM, så vi kan se for oss, egentlig. Og, med sur tabel og skikkelig dritt kamp mot et lag på siden av italiensk lag. Det betyr jo igjen at det vi, når Polen slo Kina 2-0, så må vi slå Kina i dag. Sånn, det er vel teoretiske muligheter ellers, men vi må slå Kina i dag, og det er egentlig fair. Ja. Vi må bare gå ut og klinke på. Nå skal vi bare forberede oss litt her ute på banen for å få litt fart i beina, at vi ikke går hele dagen og venter på en kamp. Yes. Det er den berømte morgentreningen som vi alle liker så godt. Ja, vi har jo forsøvet helt til klokka 12. Ja, helt til klokka 12. Yes.